Programmet presenteres av Ris Bilglass. Her på stranda sag og høvler i, her vi 14 mann. Vi sager og vi høvler vi. Hans Rotmo, velkommen til musikalsk juleprat her på Rampa I Hommelvik. Takk for det. Ja, det vel Vømmelbasen selv som sitter overfor meg nå på bordet her. Ja, vi kan vel si det. Ja, for du har holdt på med mye opp igjennom I din karriere som artist, men det liksom Vømmel som står meisla, tror jeg. Ja, det nok det, fordi at det ble jo et voldsomt gjennomslag I 1974 over hele landet, vet du. Ja. Nye salgsrekorder på plater, og man for I butikken og kjøpt plate, pluss platespiller, vet du. Ja, ja. ja. Når du vokste opp I Verdalen, så har du fortalt meg at der ble du inspirert av voksne folk når du var guttunge, som hadde historiefortelleren I seg. Ja, så foreldrene mine drev jo butikk, privat landhandel, og der kom det jo mye snåle typer hele tiden. Men det var kanskje et par-tre hjemme oppe I dalen der, da, hvor det var folk som var jækla gode til å fortelle historier. Så jeg snappet nok opp en del der ganske tidlig. Ja. Jeg glemmer aldri en gang, da var jeg vel 18 år, og nettopp kjørte opp på bil, så kjørte jeg landspostbud. For far min var jo poståpner også, så jeg vokste jo opp på poståpneri og jobbet mye som poståpner. Og så en gang jeg kjørte landpostbudruta da, så oppe I dalen, og så var det en som hukket tak med og sa at «Hans, når du kjører nedover igjen, må du komme innom!» Og det var regninga. Ja, så gjorde jeg det, så kjørte jeg innom på vei. Nedover igjen da. Så da, og bli med opp da, inn I stua. Og der var det dekket opp, vet du, med kaffekopper og småbrød og greier. Og så begynte den akkurat der. Det regningene så jeg ikke noe til. Men jeg vet ikke hvorfor han gjorde det, men han fortalte, altså, han satt I 2 timer og fortalte historier til meg. Og det ene var verre enn det andre. Veldig artig. Ikke noen sånne vitser, men... For eksempel en sånn historie som han fortalte om Johannes Overnesse, da han kjøpte seg potetoverhaker. Og du skjønner Johannes Overnesse, han hadde 2 hester som var livredd. Ja, du skjønner, han dengte dem med vassbøtta når han hentet av vatten om vinteren, sjø. Ja. Og så tok han ned hestene og leide dem da ned til potetoverhakeren. Og potetoverhakeren, skjønner du, den lå alle satt med elva, og han holdt tømmene stram. Og hestene livret, så slepp den opp, og så tok de brennet. Vilt sprang. Og du skjønner det, Hans. Den poteta som ikke føk nede I elva, den føk over. Sånn, sånn og fortalt. Og jeg tror jeg brukte 2-3 år for å huske på alle historiene han fortalt meg. Ja, du kan jo si at hvis du har vokst opp for eksempel på Voldsminne I Trondheim, ja. Så har du sikkert også sugt til deg mye av ting som ble sagt, men da har det blitt helt annerledes. Ja, det har blitt helt annerledes, vet du, ja. Men det har nok kanskje bedres I vei med noen slag da også. Ja, for da har du kunnet kalt bandet for Vadmel, vet du. ja. Apropos Vadmel, ja. Her ser jeg et bilde der du vokste opp. Der tror jeg pina det du hadde på deg når du vokste, altså. Ja, det har jo det, vet du. Vi gikk jo med det alle ihop. ja. Og her ser vi deg som gitarrist, veldig ung. Ja. Tenårene, kan jeg tenke meg, ja. Så var du I gang med gitarspill. Ja, vi hadde jo et lite orkester da, det heter Valley Boys. Her ser vi Valley Boys. Ja, det var jeg som fant på det navnet, for det eneste jeg som var kun litt engelsk. For Dalagutan, det ble jo Valley Boys. ja, selvfølgelig. Og vi fikk jo spillejobba, vet du. Ja. Fordi at trommeslageren vår, Arnstein Rød, han spilte trekspill. Det redde oss. For da sa de at vi kan ta dem, for at de spiller ikke bare slammer. De kan jo spille litt slammer til ungdommene først, og så kan de spille gammeldags og så andre han etterpå. Og det det vi gjorde, vet du. Ja. Og han var god til å spille trekspill, han er død, han faktisk. Ja. Ja. Og så får du til Oslo for å studere. Ja. Og da, det her med du dannet Vømmel, det også en sånn helt sånn tilfeldig greie. Ja, det var jo det da. Det var, vi var 4 studenter som samlet oss for å spille på en studentfest. Og det gjorde vi.
Og oppi døra der så oppdaget han at jeg spilte litt grann fiolin. Så at jeg... Vanligvis så spilte jeg mandolin, slått opp av mandolin, da. For å få dere fela til å være rein og sånn, når han drukket inn 4-5 øl på en sånn kalas, det var like med mandolin, da. Ja. Var til rene av det. Men nei, du skal ikke spille mandolin, nei, du skal spille fiolin, du. Han Løkken, han spilte mandolin. Ja. Og så var det bass og gitar, da. Og sånn var det. Og så spilte vi på den studentfesten. Men så var det jo snakk om at vi måtte treffes igjen, vi hadde det så artig, ikke? Og det gjorde vi. Vi møttes på musikkrommet på studentbyen på Sogn. Jeg bodde der. Og hadde tilgang til det rommet, da. Og vi flyra og øva, og så midt oppi der så skjønte jeg at vi var Vømmers Bandagslag, for det hadde jeg skildret i en sang jeg laget for kanskje et halvt år før i. Så jeg skrev om intervju med en gammel felespiller, hvor han får spørsmålet «Ja, har det vært noen slags miljø, noen spennmannslag i Grenja?» «Jo, Vømmers Bandagslag ble stiftet når det hendte, jeg tror det var en Vømmerbrua brann. Og vi var da to sauer og 16-17 mann.» Så tenkte jeg, det er jo vi det, Vømmers Bandagslag. Det er jo nevnt i sangen. Det er jo vi fire som øver her på musikkerommet, det. Dermed var det i gang, vet du. Ja, det er utrolig. Ja, det var som et pang, og guttene ble jo med. Jeg gikk til dem, en for en, og snakket med dem. Bli med meg, bli med meg, og da så spiller vi hele musikken ut. Spiller inn plate og greier. Og alle sammen svarte det samme. Hans, jeg blir med deg. Ett år, sa han. Andre sa, Hans, jeg blir med deg. Ett år. Så var det avtalen, ja. Ett år. Skulle vi spille. Høvlerivise, var det liksom den første melodien dere skrev sammen? Nei, jeg hadde jo skrivet masse sånger, vet du, i årene før i denne episoden med studentfesten da. Og da vi fant opp Vømmerdalen, så skjønte vi hva det er, da fant opp Vømmerdalen på Sjølensveien, så måtte jeg jo begynne å bla i alle permene mine, da. Det var noen sanger som passet inn der, da. Ja. Jo, jeg fant jo mange som passet inn der. Johan Møkkerbakken, Martin Svingen, og Anne Margrethe. Kunne vi brukt der, og Vinterbruden og sånn, og... Du var Kristian Skravlevold? Jeg var det, og så var det Konrad Vømmelbakken, og Peder Storvømmelvold, og Birger Skrudesvingen Bas. Ja. Så var det da at vi skulle spille på en viktig jobb, den første viktige jobben vi har. På Chateau Neuf, studentmøte eller noe sånt var det der. Og vi skulle møte opp ganske tidlig, for vi måtte øve litt og sjekke lyden, og var veldig spent på det der. Og så skulle jeg ta trikken i over Sognsvannsbanen med 2-3 stasjoner der. Så kikket jeg på klokka, nei, jeg kan ikke føre oss så tidlig, tenkte jeg. Det begynner litt rart å komme oss så tidlig. Så tok jeg til meg yttertøyet og satt meg og prøvde å vente på neste trikk da, 20 minutter. 20 minutter? Ja, da var jeg ferdig. Tekst og melodi, F-dur var det jo, pussy dur. Ja. Og så kom jeg ned på Chateau Neuf, og så måtte jeg spille igjennom det for å få det til. Gjorde jeg det ferdig, liksom, for å skrive på alle akkordene og greier. Så jeg spilte igjennom det her, og guttene hørte jo på det, da. Da jeg satt med det her og holdt på med det her. Så sa han Prestevik, han Basiksen, vi starter med den låten. Og det gjorde vi. Og aldri hørt den før guttene, da? Nei, vi øvde noe ingen der da, på garderoben, da. Aldri. Det første gangen det gikk over mikrofon og anlegg, da, på møtet der. Og dermed var det i gang, vet du. Høvler, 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 jeg, hurra, og så greier det. Det gikk jo rett inn, dere. Ja. Dermed var det i gang. Ja. Vart radioprogram, vi spilte inn både sketsjer og sanger, da, på et underholdningsprogram i NRK, som gikk sent på kvelden, det heter Nattata. Så operert da, sammen med Toto Osvold og Eselse Michelet. Og jobbet med det, og hele våren gikk dere programmene der. Ja. Og så ga vi ut plata da, tidlig på mai. Ja. Og dermed var det smalte, vet du. Det gikk jo over alles dag. Det husker jeg godt, veldig godt. Ja, og da endte vi opp med det at vi fikk platinaplate. Og før i oss så var det bare to artister i Norges historie som har fått det før. Og det var Jim Reeves, og så et band som heter Glumtan, har du kanskje hørt om. Ja, dem ja. Ja, ja.
Så sånn var det. Ja. Men så etter hvert da, så ble Vømmøl oppløst, sånn som vi ja. Kjente til å begynne med. Ja, for vi avtalte jo at vi skulle holde på ett år. Ja, så det ble ett år det? Ett år, og da var det slut. Det var ikke helt slut da, for at, vi har jo spilt inn en ny plate I løpet av det året der, nummer to. Men til og med plateselskapet Mai, da, som var ikke kommersielt, så hadde de skjønt at det var dumt å slippe den platen før jul, for den gamle platen solgte og solgte og solgte. Ja. Så vi ventet med den til året etterpå, da. Ja. 75. Så da var det en liten samling igjen. Ja. Ja. Og da ble det spennmannspris, men to år på overtid? Ja, det, vi fikk ikke noen spennmannspris for Vømmøl spennmannslag, nei. Nei. Nei, versken 74 eller 75. Men så dro vi I gang et orkester etterpå, da, Hans Løkken, som heter Arbeidslaget. Ja. Vi holdt på bare ett år med det også, faktisk. Og for det fikk vi spennmannspris. Pussidok. Ja, hva sa du når du fikk den spennmannsprisen ja. På utdelingen? Jeg sa at her jeg som å få en 70-årsgave på 72-årsgave. Ja, nå har vi snakket så mye at nå har vi kommet til at nå må vi ha en melodi. Hva skal vi få høre nå? Kanskje noe som passer litt med jula, den tiden vi inne I? Ja, jeg har jo stelt en ny julesong da, som ganske artig. Og den handler om løse. Løse er viktig, det veldig løse, sånn det viktig I jula, vet du. Men ifølge forsikringsselskapene da, så har det der to sider. La oss høre på det. Ja. I jula det varme, I jula det vind, I jula det ofte at det bringer. Han nettopp slitt å løse, og lagt meg under dyna. Da hører jeg leven fra fjøset, og så torna det og lyna. Så kommer det inn et vesen, som ligner på et krøm. Men jeg trodde jeg har sovnet at det der var noe jeg drømte. Men vesenet visste jeg var en fra brandvesenet. Og han kunne da fortelle at fjøset brann jo ned. I tillegg var det sånn at stua sto I fare. For å få til tiden også, men vi held på det vi klarer. I jula det varme, I jula det vind. I jula det ofte at det bring. Så lurte han på om jeg hadde tenkt å stå opp eller ikke. Du slipper nok tenne opp sånn, med opptenningsbrikke. For øvrig det ulmebrann I alle ytterveggene. Du gjør noe som du vil, men vi har nå satt opp stegene. Så lå jeg der og tenkte, og så ploppet jeg over tå. For jeg har tid en karsk om kvelden og en vodka etterpå. Før jeg at jeg la meg, altså, trekk aldri jeg på senga. Men da jeg vakner, skjønner de, så ligger jeg opp I enga. I jula det varme, I jula det vind. I jula det ofte at det bringer. De har vært meg opp I enga, for de trodde at jeg var røykforgifta. Så var det en som spurte, tror du stranden stifta? Det var polisen, sjø. Han hadde kommet hjem nå da. Men jeg sa jeg var urin og ikke skjønt hva de sa. Så ble han kjørt til sykehuset, klokka var da sju. Og der kom det en journalist og spurte om intervju. Deres majestet, sånn, hvordan ble de klein? Da skjønte han forveksla meg med en annen engel. Da skulle jeg sett personalet, de fikk fart på fotene. Jeg lignet gjort kong Harald, men jeg var noe med på notene. Og ble trillet over til et digert enerom. Og fyrstelig traktert heter dronning Sonja kom. Men før I huset kom finansministeren på besøk. Og vi justerte overføringene til grisgrendte strøk. Og bestemte at ved gårdsbrann skulle assuransen ganges opp med to. Og så skulle NRK spille mye med julevo. Å herre, det var songen om den gongen da det brann. Men det lite sannsynlig at den sann. Og så kom Heimevernslaget. Det var jo et underlig opplegg, vet du, fordi at da flyttet jeg til Trøndelag da.
kjøpte en gård oppe I Stjørdal, dette Hoasøyene, bodde der, og fant jeg ut at, nei, jeg må begynne fra botten av, tenkte jeg, og liksom etablere meg her I Trøndelag. Og hvordan gjør man det da? Jo. Spiller gammeldans. Så da laget jeg dette orkestret Heimannslaget, som var da egentlig en guerillagruppe. Kamuflert som gammeldagsorkester. For vi laget låter til sånne aksjoner, sånn som nei til skytefelt på Nordfosen, bevaring av trehusene på Ildsvikøra, og Skorrovass og alt mulig rart. Og I 1980 så kom Våres jul. Ja, vi holdt på 3 år med Heimannslaget. Og så var det over. Og så ble jeg oppfordret til å skrive noen alternative julesonger. Gunnar Hordvik som lanserte ideen. Arctic Records? Ja, ja. Det ble ikke noe mye med meg, men plutselig høsten, senhøsten 79, så skrev jeg 14 sanger på 14 dager. Og det ble det plata Våres jul, 1980 da. Ja. Ja. Og hvordan ble den mottatt? Den ble ikke noe særlig godt mottatt, nei. Folk trodde jo at jul, det jo feiring av Jesu fødselsdag og alt mulig sånt. Ja. Men jeg hadde jo studert her på universitetet, og så jeg visste jo litt om historie og folkloristikk og sånn da. Så jula holdt de jo på med for 2000 år siden, ja. Ikke sant? Så i Norge da, så kom jo Jesus inn I jula ganske sent, omkring år 1000, først da. Så før det så har vi jo da de gamle juletradisjonene med ølbrygging, julefester, og så julefreden stammer faktisk fra før kristentid. Ja. Men kristenfolket, for dem ble det nærmest et sjokk, vet du. Så de skrev jo masse avisinnlegg, og folk nøla med å kjøpe det plata da. Det var en sånn stygghet. Og så kom en Ola uteligger også. Ja. Det var jo sånn da, at egentlig så sluttet jeg liksom, som aktiv artist, det hadde vært meningen min da. Men så laget vi det der programmet Royal Garden, skulle åpnes, og da ble jeg utfordret til å skrive en sång og være med på det. Royal Garden ligger på ja. Motsatt side. Og så da, I 2019, I fjor, ja. Så startet du opp Vømmelbasen og Porselen Band. Ja, for da var jo Vømmelfestivalen da, jo oppstått I mellomtida her, etter at jeg slutta da, som, å skrev teater. Så var det jo andre orkester som spilte musikken min, sant? Og masse orkester som kalte seg forskjellige Vømmelnavn, Johan Møkkebakkes orkester, og Vømlingene og Vømmelguttene og alt mulig rart. Og så ble det jo da startet en festival I Verdalen da. Verdalen Idrettslag startet Vømmelfestival. Ja. Og da den var 25 år, ja, vi 19, ja, så lovte jeg ut og jeg skulle lage en sång eller to eller tre for anledningen der da. Og så ble det jo en hel skive. Og ja. Nytt orkester. Ja. Morgon, den står ennå mørk I glaset Og hyber mine trist og flaskan mann Jeg savner både deg og unge mase Og jeg prøver å få sakte I en sang På elget sa du bror Det I mange år Vi skulle flytte på drømmen Høgt over elve strømmen I drukne som flaskeskår Vi har det Vi skal klare det Kanskje vart vi sammen Alt for mye Om hverdagslige problem Og slit og mas Løst vi et problem, så kom det nye. Og sjelden fikk vi tid til kos og stas. Å, elgesette bruder, for jeg og du, det vi rettet I mange år.
skulle flyt på drømmen Høgt over elvestrømmen I droppen som flaskeskår Vi har det Vi skal klare det Du sier at han du bor hos mykje snillere Og alltid står ved siden din Og stør Du sier Han gjør deg unger Og litt dyrer Det sa du åter meg Men det var før Skal klare Nå dages det Og en ny dag står på bedden Elge sa til brud Det var en drøm Kom skal vi vandre nedover Til bredden Og kanskje kan vi lære oss å svøm Vi skulle flytt på drømmen, høyt over elvestrømmen Vi drukte som flaskeskår Vi har det Vi skal klare det Sommerturnéen med Porselenband, det gikk I vasken. Det gikk I vasken på grunn av korona. Ja. Ja. Men du på turné nå, du, I disse ja, dager? Ja, det ble juleturné da. 27 spillejobber. Ja. Ja. Du og Henning Sommerjo. Ja. Ja. Og dere har vært I Trondheim, og her ser vi hva adressavisen skriver om det de opplevde på den. Og det var jo skamros og terningkast 6. Ja, ja da. Våres julesongene, de... De fungerer like bra med Henning og meg som helt band, for de beste sångene de litt nett på. De litt sånn, det gjerne litt sånn prating og litt orgel bakom, sånn som jultrefest for unge og fjøsnissen og sånn. De veldig nede. Ja. Ja, for det virker som at adressavisen har bestemt seg for at nå på senhøsten så skulle de virkelig skamrosen Hans Rotmo og Bømmel. Vi kunne lese at snart 50 år med nedvurdering av Hans. Var det også en artikkel? Ja, det har noen videre noen reaksjoner på mine utgivelser hele tiden, egentlig. Så det jeg noe vant til. Og det ser jeg på som et godt tegn, for at kulturarbeidere skal jo pirke opp litt i folk selv. Ja. Og vekk folk litt. Hvis vi ikke gjør det, så det jo bare et murmeldyr som sitter og søv om et mumlende presteskap. Nei. Kunne dere forstå på 70-tallet at jazzklubben I Trondheim satt opp en konsert, jazzfest, med Vømmel-melodier? Nei, det var ikke noen slags tanke om den gangen. Da. Nei.
Og det var jo artig. Kjempeartig. Ja, kjempeartig. Ja da, og jeg kommer jo med mye fremover. Ja. Ja. Jeg har ikke lagt inn årene, og jeg kommer med et stort prosjekt. Nå starter 1. februar. Et prosjekt som heter Blå Front. Det 33 sanger. Vi gitt ut på 4 album over 4 år. Du får ha takk for praten, Hans. Veldig trivelig å snakke med deg her på rampa. Jo. Og du får ha riktig god jul. Lige så. Og så må vi få en julesang helt til slutt. Hva det vi får høre da? Tror jeg det blir koseligast å ta et lite besøk til han Ole på Kåre. Jula høytid med tradisjon, og han Ole, han en tradisjonssyk person. Han hilser at det noen og sier at det står hjem til jul bare en gang for året. Han Ole, han sender ut innbydelskort, det han forresten ikke trangt å gjort. For arbeid og festen hans Ole på Kåre, det jul bare en gang for året. Og det 15 han heier, folket dem kjent tidlig, folket dem kjent tidlig, folket dem kjent tidlig. Rommet lite, men 30 det går. Jul bare en gang for året. Jatta, di di da di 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 di. Først det sådd og øl, attåt det det. Så skal jeg synge jul med din glede. Så det kaffe med goro på låret. Det jul bare en gang for året. Og så det noen som hele en slags tale. Og takke han Ole og skryte og male. Hvor sprek han jeg ennå og fylle på håret. Det jul bare en gang for året. Og så det vanlig han Ole han skal spolle. Ole han skal spolle, Ole han skal spolle. Som regel spillen Marit Budore, for jul bare en gang for året. Halvparten går du inn i spillinga hans. Da blir det plass for resten av dans. Det trasig å komme rundt, men går det så går det. Det jul bare en gang for året. Da bruker broren han Sivert å komme, og kvart år så kjefter han og gnæg på det samme. Hvorfor var det ikke jeg bøtt å tørke i tåret? For det jul bare en gang for året. Og når Sivert i Kimmi, da legger seg han Ole, legger seg han Ole, legger seg han Ole. Stemningen daler, og alle forstår det. Det jul bare en gang for året. Jetta di ru dam da di ru da di ru di ru da di ru di ru da di ru. Da det slutt, det var å forleng. Tomflasken står at det røyk lukter heng. Selskapet sprer seg i bøgda det går. Det jul bare en gang for året. Programmet presenteres av Ris Bilglass.